Nei, du har sikkert hørt ofte de har snakket om Vestbredden og okkupert område på nyheten og politikere og alt mulig. Men altså det her, Vestbredden ble før kalt Judea og Samaria. Og det heter det fremdeles. Det var at Jordan kom og tok Vestbredden i 1948 ulovlig. Ingen, det var bare to land i verden som aksepterte det. Og da innførte Jordan det navnet Vestbredden. Men det har hett, på alle offisielle kart, så har det hett Judea som Samaria. Så det er en forfalskning. Det er forfalskning. Vestbredden er ikke et riktig navn. Og det har hett Judea siden kanskje 3000 år siden Josva i Bibelen. Og så plutselig nå, de siste 50 årene, så har det kalt Vestbredden. Så det er historieforfalskning. Det er navneforfalskning. Bare for å skylde på Israel og ta bort navn fra Israel. Og akkurat som de tok en stund araberne kom, eller så de kom inn og så muslimene kom, tok Israel, og så bare satte de Palestina på Israel. Men det Israel, originale navnet på Israel var jo Israel for 5-6000 år siden. Og så hette det Palestina noen år, og så nå heter det Israel igjen. Så det var bare en romersk keiser Hadrian som bare ville forandre på navnet Israel og sette Palestina for å få bort Israel, men det klarte han ikke for det. Gud har lovt jødene landet, og de har fått det, og de har det i dag. Fikk de 1948, akkurat som Gud har sagt, så da kan ikke noen politiker komme og si at de ikke skal ha det, at de okkuperer det. Det er min mening, takk.